Hei, og velkommen til RBK Fan TV Breaking News. Kjetil Rekdal er Rosenborgs nye trener. Trenerjakten er dermed over, og det er Rekdal som tar over Rosenborg. Altså, det her er... dette er stort. Trenerjakten er offisielt over. Vi har vår mann, og det er Rekdal som er Rosenborgs nye trener. Altså... Jeg så det nå nettopp, og jeg tenkte at okay, jeg må bare spille en video med en gang. Jeg vet ikke hva jeg skal si om det. Altså, det er fortsatt veldig nytt, så jeg må bruke litt tid på å få tenke over det, rett og slett. Altså, ja, så klart, jeg har ikke noe sånn, en sånn reaksjon at «Yay! For resignering! Dette blir bra!» Jeg har ikke den... Jeg føler ikke sånn, det må være ærlig å si. Så, altså... Men Kjetil Rekdal er i hvert fall Rosenborgs nye trener. Er jeg skeptisk? Selvfølgelig er jeg skeptisk. Fordi at det jeg er redd for med Kjetil Rekdal, det er... Kommer det til å bli litt likt Åge Hareide? Det er det jeg er mest redd for. Kommer det til å bli en så stor overgang fra Åge Hareide? Jeg tror egentlig ikke det. Jeg tror det kommer til å bli mye av det samme. Jeg tror Rekdal også kommer til å bruke mye av de samme spillere. Han kommer til å bruke de litt eldre etablerte. Og de unge spillere han kanskje sliter med å få plass. Kommer til å spille en pragmatisk fotball. Kommer til å gjøre det han må gjøre for å få 3 poeng. Og er det en fotball som på en måte er... bærekraftig i Rosenborg, altså får det 20.000 til Lerkendal, altså det er jeg usikker på. Det er kalt inn til pressekonferanse. Pressekonferansen blir klokka 1, tror jeg da det sto. Ja, akkurat nå så finner jeg ikke det her, men jeg tror jeg leste at det var klokka 1. Jeg vet ikke om jeg kommer til å gjøre noen reaksjon på den. Det kan hende at jeg kanskje kjører en sånn live-reaksjon, det får vi se på. Her ja, Rekdal presenterer som Rosenborg-trener på en pressekonferanse klokken 13.00. Og dette leser jeg på tv2.no. Så, men uansett, det er fortsatt en stor signering. Kjetil Rekdal ble årets trener i 2021 i Obos-ligaen. Så klart det han gjort med HamKam har vært helt fantastisk, rett og slett. Og fotball er ferskvare, så... Det han har gjort de siste 2 sesongene, det er utrolig bra. Han fikk vel en halv sesong i 2020, og så fikk han vel hele 2021 med HamKam. Og på så kort tid, og så gjør en sånn helomvending rett og slett med HamKam, som så ut og rykk ned til andre divisjon. Altså, det er jo helt utrolig sånn, egentlig. Så fotball er ferskvare, Kjetil Rekdal, årets trener i Obos-ligaen, selvfølgelig. Men dette er Eliteserien, dette er Rosenborg, her er det enorme krav. Og kommer Kjetil Rekdal til å klare å ja, oppfylle de kravene, rett og slett. Det jeg er skeptisk på er om det blir en så stor forandring fra Åge Hareide som det vi egentlig trenger. Altså, vi trenger en stor forandring. En stor, stor, stor forandring. Vi trenger en helt annen trenertype enn det Åge Hareide var. Og vi trenger også et nytt styre, spør du meg. Nå har vi fortsatt samme styre, og vi har fått inn Kjetil Rekdal som... er veldig lik Åge Hareide, så jeg er skeptisk. Jeg er veldig skeptisk. Men det vi så Kjetil Rekdal gjorde med HamKam, det var at han kom inn og han fikk i hvert fall rydda opp i laget. I det defensive, mener jeg. I HamKam. Så HamKam slapp inn veldig lite mål. Og det har han jo sagt selv også, at det var noe han var veldig stolt over. At HamKam slapp inn så lite mål, og derfor rykket de jo opp. Så kanskje vi også... for det offensive i fjor, i 2021, eller i år da fortsatt, men det var jo veldig bra faktisk. Vi skårte jo, var det like mange mål som Bodø Glimt, i hvert fall i nærheten av Glimt, men vi slapp inn mye mer. Så klart, hvis han kan komme inn og rydde opp i det defensive og få forsvaret til å henge med sammen når vi slipper inn mindre, og vi fortsatt skår like mye, så kan det jo bli bra. Så selvfølgelig har trua. Jeg kommer til å støtte alle de som går med Rosenborg sine farger, de som er kledd i svart og hvitt. Jeg kan ikke ljuge. Jeg er skeptisk. Men jeg gleder meg til pressekonferansen klokka 1 og hør hva Kjetil Rekdal har å si. Skriv hva du tenker om det at Kjetil Rekdal er blitt Rosenborgs nye trener i kommentarfeltet. Dette er stort. En stor avgjørelse er tatt.
kan det være den siste avgjørelsen til dette Rosenborg-styret? Det får vi egentlig bare vente og se. Det finner vi ikke ut av før neste sesong. Men en ting er i hvert fall sikkert. Vi kommer til å være utålmodige. Hvis det går en 2-3 kamper neste sesong, og vi ikke spiller bra, og vi dropper poeng, så kommer Kjetil Rekdal til å være under massivt press. Så det er sikkert. Vi kommer til å være veldig utålmodige med Kjetil Rekdal. Men skriv hva du tenker i kommentarfeltet. Lik videoen hvis du likte den. Og abonner på RBK Fantasy. Det settes utrolig stor pris på. Kjetil Rekdal er Rosenborgs nye trener.